presenterer vi i dag en spreder for gjødsel, kalk, salt, og du kan også bruke den på grasfrø hvis du vil så, for eksempel tillegg for korn eller den type ting. Den kaller vi for VD40. Den er lagt delvis i rustfritt, det vil si at den passer godt for både salt og for gjødsel. Og selvfølgelig krever den jo en del rengjøring. Den rommet som sagt 40 liter. Her har vi plassert den på et stativ som er lagt for toppen bak på en bærer. Den kan også plasseres på en pickup, kan plasseres på tilhengerfeste eller det du måtte ønske å ha den. Han har et enkelt og greit display. Og det displayet det er jo selvfølgelig til av og på, åpning og lukking og hastighet på vifter. Den kan du stille så at du får en spredebredde på opp til 8 meter. Jeg ser litt nøyere på maskinen, så er det litt justeringsmuligheter. For maks åpning og lukking, det må du på spjellet, det må du justere inn her. Sånn at hvis du for eksempel kjører kunstgjødsel, så kan det være greit at du legger på noen kilo på målet, og da må du ha en viss åpning. Det vil du finne en spredetabell for i brukermanualen. Jeg er utstyrt og lagt i plastikk. Låk med rist, enkel og grei å fylle. Enkel og grei å rengjøre, denne tipper du bare rett på hoven når du er ferdig med den og tømmer den ut. Vi er da importør av APV til Norge. Har du behov for en spreder i en eller annen fasong, så finner du den på v.no.